Hei, velkommen tilbake til en ny video. I dag så er det morgen. Oi, svarteste. Du har kanskje sett det, at jeg skal ta en, på en måte, hvordan det er å være YouTuber på YouTube. Jeg stod opp for litt rand, jeg stod opp klokka 7, kanskje. Jeg har nå pakket alt jeg skal, og så bare, egentlig, så skal jeg bare chille og bare drikke Ebola. What the fuck? Nei, ikke Ebola. Biola. Så ja, og så skal jeg sikkert gå til skolen, og det tenker jo like 20 minutter, så... Men i alle fall, jeg ser dere når jeg skal klippe meg klær og begynne, eller når jeg skal egentlig bare begynne å gå til skolen. For å være helt ærlig, så har jeg glemt å filme, men jeg har i alle fall kommet hjem fra skolen. Jeg sovnet meg en gang jeg kom hjem, fordi jeg var og åt ute. Jeg ble egentlig ikke rett vanlig, men jeg ble egentlig å steke middag og legge ting. Men det var ikke i dag. Litt spesiell dag i dag. Men ja, ja. Jeg åt i alle fall ute, og så sovnet jeg nesten en gang. Eller jeg sovnet ikke, men jeg orket bare ikke å gjøre noe, så var det lekk. Nå skal jeg med som gjøre lekk, leks... Jeg skal liksom øve til prøve. Jeg har med sikkert dessert. For jeg har det stående i kjøleskapet, så da... Og da, skal oss begge å ta oss dessert. Da skal oss begge å ta oss litt av dessert, tenker jeg. Og så skal oss... redigere. Så, jeg tror jeg bare møter deg når jeg har fått tak i desserten min, og egentlig når jeg skal begynne å redigere og legge ting. Da vet du. Jeg tror jeg har tatt en alt for stor skål med dessert. Legg der størrelse. men i alle fall... Og skal da begynne å redigere, så jeg skal få vekk inn en video som skal inn til denne uke her, altså det blir uke før denne her kommer ut da, så ja. Og så får vi egentlig bare se hva som skjer videre utover, det spørs hvor lang tid jeg tenker å redigere. Kanskje jeg utsetter litt i morgen faktisk. Ok, da er jeg ferdig med redigeringen, jeg har akkurat spist opp det da greia. Jeg hopper over på tortilla. Jeg vet, jeg heter jævlig mye i dag. For faen, jeg heter mye. Men, ja, ja! Nå skal jeg spille av. Kose meg. Så ja. Jeg glemte faktisk å filme. Det er veldig vanskelig å filme. Jeg glemmer veldig fort når det er en dag, for det er artig, men det er leket, du glemmer veldig fort. Etter jeg spilte, så gjorde jeg egentlig ikke så mye. Bare slappet til å bare... Prate med folk og lagde to TikToks. Ja, egentlig. Men i alle fall, det er egentlig ferdig på livet på YouTube som YouTuber. Så jeg håper litt. Så ja, da ser vi i neste video. Husk å subscribe, alt det der. Ha det bra.